Hei alle sammen, Nerf Game her, og velkommen til en ny video på denne kanalen. I dag så det nyttårsaften, og kommer til å snakke om hva som kommer til å skje med denne kanalen. Ok, så som dere har merket, så siden oppdateringsvideoen, så har jeg ikke helt vært den beste med å opplaste filmen eller videoen. Ja, jeg ikke stolt av meg selv der. Nå med nyttåret, så kommer det også til å være prøve å lage mer videoer. Jeg kommer fortsatt til å lage gaming-videoer. Jeg kommer fortsatt til å lage noen film. Men jeg kommer også til å ha litt av ting med å komme opp på flere ideer. Kanskje det inneholder min tid med å ordne med bilder. Kanskje det min tid med å ordne med... Jeg vet ikke, kanskje anime... Men vent. Kanskje jeg kommer opp på noe. Jeg har vært litt mer på TikTok, som dere kan også følge meg ned i beskrivelsen. Så ja, det har vært litt mer TikTok rundt det her. Men jeg kommer sikkert til å ordne med mer videoer, mer gaming. Så jeg kommer til å tenke opp ideen. Og når det kommer til den andre kanalen, hvis dere ikke vet om dem, så kommer jeg fortsatt til å tenke, jeg driver fortsatt til å tenke noen ideer der. Uansett, det er mest om 10 minutter. Jeg kommer fortsatt til å ha noen filmer. Kanskje noen litt om kjøping av anime-ting. Og ideer noen tips og triks når det kommer til ting jeg driver med i tiden min. Hvem vet? Med det, håper dere har en god nyttår. Håper dere vil ses nye året. Husk, følg noen av sosiale medier mine nede i beskrivelsen. Og husk, lik, abonner, og vi snakkes etterpå. Ha det, og ha en god nyttår!